som stresser deg? Det nok økonomien som stresser meg mest. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg forstod litt på deg sist at det var det du ønsket at vi skulle snakke om i dag. Så da passer det fint hvis det er det du går og tenker litt på. Bekymrer du deg for økonomien, eller er det det at du ikke forstår? Det nok begge deler, men det er mest bekymring. Om pengene strekker til. Det forstår jeg godt. Det er et ganske komplisert system å sette seg inn i, men det er jo det jeg er her for å hjelpe deg med. Så det vi skal gjøre i dag, det er at vi skal gå litt gjennom hva ulike stønader du har krav på. Ikke så alt for mye, for det er mye teori. Og så skal vi lage en liten plan. Så skal du få en liten lekse som du skal gjøre hjemme, og så ser vi hvor det utvikler seg, ikke sant? Ja. Du bor jo hjemme, og du går på skole. Det er jo sånn du ønsker at det skal fortsette å være, eller? Ja, pluss fortsett. Det er jo sånn at det er gode ordninger for både studenter og unge mødre, som gjør at du skal kunne fortsette på skole, eller det er mulig. Så får du barnetrygd, så får du utdanningsstønad, overgangsstønad, engangsstønad. Det er mye å sette seg inn i. Jeg tenkte at jeg kunne gå på noe trygt, bare for å sette meg inn i detaljene. Det er veldig lett å forstå. Så står det oversiktlig inne på Nav sine hjemmesider. Så til neste gang så vil jeg at du skal ut og fylle ut et skjema, så du kan ta med når vi ses neste gang. Ja, så da kan vi gå gjennom det. Se om jeg gjort rett. Det skal vi gjøre. Nå skal vi sende det inn sammen. Sånn. Så hadde du en lekse til i dag. Og det var at du skulle igjen prøve å få kontakt med barnefaren. Hvordan har det gått? Jeg prøvde også å ringe på Skype, men jeg fikk ikke kontakt. Men så snakket jeg med noen venner som sa at han skulle komme hjem om cirka en måned. Ja. Da får vi bare ta det så det kommer. Ja. Skal vi se. Hva lurer du sånn helt konkret på når det kommer til økonomien? Det er egentlig hva jeg er rett på, og om det kommer til å bli klare med de stønadene jeg får. Så er det veldig gode ordninger vi har her i Norge. Så det økonomiske, det vil gjerne at du skal ligge litt bak deg. At du ikke skal bekymre deg så mye for det, eller tenke så mye på det. For du har veldig mye annet som går gjennom hodet ditt nå, vil jeg tro. Ja. Så det går ikke. Nei. Skal vi bare gå gjennom disse stønadene sånn ganske konkret, og så kan du lese det litt opp på det til neste gang også? Ja. Det er det engangsstønaden som du får.